den, den kan være større enn hånden, men det er lurt at du tenker at jeg klarer å bære den bare den igjen. Ja, det er lurt å ta litt ut av luft. Hvis vi tar alt for mye luft, da kjenner du å sprøkke, og så kan den få mat. Vi er jo mot hverandre, men se! Kjempefint. Okay. Sånn, så da er det bare å finne frem fra posen, og legge det under brettet. Sånn, kanskje du vil ha brettet ved siden av sånn først, og så legger du utover. For da kan vi se på hverandre sine ting, hva vi har funnet. Skal vi se. Vi kan bli mos. De kan bli mos, og det kommer de nok til å bli mosning i boken. Ja, det sikrer jo noen gule blomster inne der. Ja. Jeg er litt sånn gammel dame. Er du fornøyd med ditt papir? Det er mosen, det er noe med mosen. Mosen. Ser du faktisk ganske mye spennende. Vil du lønne den? Nå kan jeg få selge farger. Ja. Har du lyst på en farge til? En ny farge? Det er et lite kunstverk på fingeren din. Klippe sånn. Ja. Du klippet opp på alle verdenskopp. Der også, Fredrik, de også tror jeg kanskje... Og vi trenger masse salt når vi tupper dypest. Vi må sette tupper litt høyt. Det er fantastisk. Vi ser at vi begynner å åpne området. Ja, ok. I dag skal vi gjøre ganske mange forskjellige ting. Det kan være en fjert til å bli en insekt. Det kan være liksom pi eller noe sånt. Nei, det er perfekt. Perfekt, veldig bra med tørkingen her. Glad for. Ja, det skjønner jeg. Så, da kanskje vi fanger det. Dette kommer til å bli så fint. Så tar du den over på der. Ja. Og så ikke svamp enda. Ikke svamp enda. Det er for tidlig, skjønner at du har lyst på svampingen. Men da skal du bort på arbeids. Da transporteres. Det kan man faktisk ikke vite. Thank you.
Emil, nå må ikke du dra det, sant? Eller nå tror jeg vi skal redde det før det lykkes. Okay, come on, come on. Ha det bra alle sammen!